Hei, nå står vi utenfor bussen til Melton. Nå skal vi ut en liten tur og intervjue dem. Men de har jævlig dårlig tid, så det blir veldig lite intervju. Det er alltid like hyggelig å komme tilbake til Trondheim. Altså. Vi har vært der og spilt mange, mange ganger over flere år. Men det har ikke alltid kommet like mange på konsertene våre. Inntil nå nylig, så siste gang vi var her, så var det dritbra. Så da håper vi på det samme i kveld. Når var siste gang dere var her da? Har ikke peiling, men det var samfunnet så jævlig. Ja. Det var jævlig kul, faktisk. Hvilke forventninger har dere da? Til konserten i kveld? Bare det at de får kose seg, egentlig. Og så ikke er for redde for å ha det gøy, du vet. Folk er jo alltid veldig dypere. Ja. Hva synes dere om damene her i Trondheim? Det er mange søte jenter her i byen, altså. Det er ingen tvil om det. Ja, jeg er enig på den. Ja. Enig på den selv, altså. Ja. Det er vi tre. Ja. Har dere noen råd til noen ungdommer som vil begynne å rappe? Eller? Har du noen råd til noen som vil begynne å rappe? Ja. Ja, da må du bare stå på ditt. Hvis du mener at du er bra nok og du har tro på deg selv, så må du ikke høre på hva andre mennesker sier hvis de sier deg imot. Mm. Det beste du kan gjøre. Ja. Hvordan var dere kjent med hverandre? Gjennom en felles kompis. 17 år siden. Faktisk. Han mente at vi blir så på hverandre, fordi vi hadde såpass mye til felles. Det hadde vi. Og så fant vi ut at jeg var kanskje litt kulere enn Josef. Helt feil. Men vi lærte å komme overens da, til tross. Hvordan var ungdommen deres da? Begynte dere, likte dere rapp fort og sånn? Og ja, meg personlig var veldig glad i å høre på CC Cowboys og sånn. Så jeg vokste opp på den slags da. Ja. Jeg likte rapp. Jeg begynte å like rapp sånn da jeg var kanskje 19-20. Mm. Så jeg begynte å rapp tidligere bare fordi det var enkelt. Var dere på noen ungdomsklubber da, dere da? Når dere var... Ja, nå var det et par, altså. Ja. Nå var det et par. Ja, artig det. Det kan jeg gjøre her, for jeg kan bare slappe av tjekk. Hvorfor kan du gjøre det? Slappe av tjekk. Hadde dere noen forbilder? Eller har dere noen forbilder fortsatt? Ja. Som bra rapper, da? Det er ikke det. Jeg trenger ikke å være rapper, liksom, men... Hiphop og alt. Jeg synes Gro Harlem Brundtland er jævla bra dame. Hun er helt bra dame, det er ingen tvil om det. Røykeforbud og alt hun er, liksom, jeg liker hun dame her. Røykeforbud? Det er sånn mye sånn anti-greier, riktig, liksom, det er fett. Pluss at hun er ganske deilig. Nei, respekt for hun, altså, det er ingen tvil om det, det er respekt. Ja. Hva med deg, Harry? Har du noen forbilder? Hæ? Har du noen forbilder? Nei, jeg har ikke noen forbilder, akkurat nå har jeg drivet med så mye. Gjør ikke det? Nei, jeg trenger ikke drive med noe for å ha formule. Det er bra å være ditt eget formule, Sjef. Ja. Alright, have five. Så når du ser på deg selv i speilet, så tenker du... Woo! Ja. Jeg skal være som meg selv. Det er bra greie. Ja. Har du flere spørsmål? Nei, jeg har ikke. Takk for intervjuet, altså. Jævlig bra. Alright, ja. Ja. Vi snakker. Ok, Sjef. Takk, Sjef. Snakkes. Ha det bra.